Nå dere i mitt atelier på Stabekk, hvor jeg har jobbet i 23 år. Men nå holder jeg på å pakke ned en stor utstilling som heter Interni, og som jeg har jobbet med i vel et år. Interni italiensk for innvendig, men også for interiør. Og jeg har jobbet med mange prosjekter relatert til arkitektur helt siden 2000, og stilt ut i utlandet. Jeg bor delvis i Italia, syd for Roma, hvor jeg har en studio og en bolig. Og der restaurerer jeg disse gamle fragmentene som jeg finner, setter inn i glassbokser og integrerer i mine kunstprosjekter. Eksempler på hvordan jeg setter ting sammen at jeg har foto som jeg finner da i disse forskjellige historiske bygningene, og som betyr noe for meg, som gir meg en følelse etter alt som jeg har lyst til å rekonstruere i maleriene. Og i den sammenhengen, når det skal monteres i utstillingen, så kommer dette fotoet ved siden av, som dere ser et veldig klart, abstrahert, lineært foto, hvor jeg bruker bladgull til å bygge et rom med. Det klassisk oljemaleri jeg jobber med. Jeg jobber ofte i store lerreter, hvor jeg setter ting inntil hverandre, nesten som bygningskonstruksjoner, relatert til arkitektur. Og jeg jobber med farvekodene som i de ulike rommene. Jeg har en klassisk akademisk bakgrunn i utgangspunkt. Jeg studerte på Universitetet i Oslo og i Roma, og bodde på Norsk Institutt i Roma og studerte barokkarkitektur. Og opplevde veldig sterkt tilstedeværelsen av det historiske når jeg var i Roma, som forandret noe, og som gjorde at jeg kjente på at jeg ville heller bli utøvende kunstner. I arbeidene mine så er jeg veldig opptatt av det håndverksmessige. Jeg synes det en veldig viktig del av min lidenskap for å jobbe som kunstner. Jeg jobber alltid i serier. Det på en måte et spill i det jeg gjør, at det ene utgangspunktet utvikler det andre. Lyset veldig viktig, og form veldig viktig. Skygger, form, lys, ikke sant? Det som gjør at det skaper arkitektur, det som en del av et rom. Og sånn som da, når dere ser speilingen i dette fragmentet for eksempel, så jeg opptatt av det tredimensjonale også i det fragmentet. Sånn at når lyset kommer på det, så dannes det et ekstra rom da. Det også et poeng i mine arbeider, ikke sant? At du har en tredimensjonalitet. Og det derfor jeg jobber med bladgullet, som gjør at det blir en form, en selvstendig form, samtidig som jeg jobber med det klassiske oljemaleriene. Jeg veldig opptatt av det å bevare. Bevare elementer, bevare. Og det også sånn som disse gamle tapetene som jeg har tatt som et utsnitt, som fra 1700-tallet, det jo håndlagete, vevede tapeter. Altså det lages ikke lenger på det nivået der. Så det også en viktig del av mitt kunstnerskap, da, liksom å synliggjøre håndverket, og det en stor betydning for meg. Jeg debuterte i 86 på høstutstillingen, og jeg tror den gangen jeg startet så var jeg veldig lite klar over hvordan liksom livet mitt skulle bli. Viktigste valget det var å bli utøvende kunstner. Men jeg har vært heldig, så jeg har liksom fått oppdrag, jeg har fått utstillingsplasser, museer i utlandet, her i Norge. Jeg tenker det aller viktigste, tror jeg, uansett når man kunstner, å lytte til en indre stemme. Kjenne på, være ærlig i forhold til søke, finne noe som din nerve. Det tror jeg viktig. Men man må jobbe mye, og det har jeg alltid gjort.